Velkommen til årets siste utgave av Rektorsrom. Det nesten ikke til å tro at vi kommet til desember måned og fortsatt snakker om smittevern og restriksjoner. Men det lys i enden av tunnelen. De strenge restriksjonene i Oslo ser ut til å virke. De riktig nok forlenget til begynnelsen av januar, men det mest for å unngå at smitten øker over julehelgen. Kurvene peker i riktig retning, og vaksinen rett rundt hjørnet. Derfor regner vi med at undervisning og andre aktiviteter kommer gradvis i gang igjen fra januar. Og her skal jeg gi dere noen holdepunkter. Vårsemesteret starter mandag 11. januar. Da blir det igjen mulig med prosjekter og gruppeundervisning i praktiske emner, altså der samspill og bevegelse en viktig del av arbeidsformen. Konserter og arrangementer kan komme i gang igjen etter 21. januar, og annen gruppeundervisning vil starte opp igjen fra 15. februar. Det kan bli nødvendig å dele opp grupper eller kombinere fysisk og digital undervisning. Og det blir i alle fall nødvendig å tilpasse aktiviteten til de reglene som gjelder om avstand og romkapasitet. Lærere har fått en e-post om dette denne uken, og studentene vil få nærmere informasjon rett etter nyttår, så vi sikre på å ha fått med oss de aller siste endringene. Og husk at situasjonen endrer seg fortløpende, så du må følge med på TimeEdit for å finne ut hva som gjelder for deg og for dine emner. Opptaksprøvene blir heldigitale i år. Fristen for å sende inn video til masteropptaket 20. januar, og juryene må finne tid til å lytte gjennom alt og bli enige om en foreløpig innstilling før 15. februar. Under selve oppstartsuka, altså uke 8, gjennomfører vi intervjuer på Zoom med aktuelle søkere, før juryen lager en endelig innstilling. Vi bruker Teams som plattform for juryarbeidet, og vi skal passe på at alle som trenger det får hjelp til å komme i gang. Og så en kjapp oppfordring til alle studenter. Hvis du ønsker å være studentrepresentant under opptaksprøvene, ta kontakt med SUT på denne adressen. Det ca. 50 juryer i sving på master- og bacheloropptaket, og vi trenger minst én student til hver av dem. Et lite barn så lystelig født for oss på jorden. Ut av en jomfru uten svik, han vår frelser, vår den. At deg Guds sønn sin vanndom så, da måtte verden all forgå. Han redning oss kan råde. Vi takker søtest Jesum Krist, at du et menneske var den Tusen takk til alle som har fulgt med på Rektors jul, og en ekstra stor takk til alle som har bidratt så langt. Jeg helt overveldet over kvaliteten og kreativiteten i det som har kommet inn. Og det passer liksom så godt inn i dette året å ha en julekalender som bygger på samspill, og som viser at de tross alt klarer å holde musikken i gang. Så har jeg fått et luksusproblem med å redigere sammen alt som har kommet inn, men det fortsatt mulig å sende inn ditt bidrag hvis noe av det du hører inspirerer til en musikalsk kommentar. Dagens luke kommer her, og der får vi høre Elise Sandvik Olsen fremføre låten «Jeg lover», som hun har skrevet sammen med Eskil Løgstad Hansen. Låten har allerede blitt beskrevet som NMHs koronasang, og jeg tok en prat med Elise for å høre hvordan den ble til, og hva den egentlig handler om. Den låta her hadde sannsynligvis ikke eksistert hvis ikke skolen stengte, fordi det var på en måte en sånn overlevelsesinstinkt. Når alt sånn teppe blir revet vekk under deg, da finner du på noe annet. Da gjør du noe annet. Og det var litt sånn, ja, vi skal ikke på skolen på mandag. Eskil, skal vi sette oss ned og gjøre det her?
Så jeg skrev et vers og refreng. Og så tok jeg kontakt med Eskil ganske fort etterpå, for jeg tenkte liksom, kanskje er et eller annet vi kan gjøre her. Og da bestemte vi oss rett og slett bare for å gå for det, for det her var det, vi syntes at det var på en måte et budskap som passet veldig godt. Ja, den hadde et budskap som var viktig da, for den tiden vi var i, eller er i nå. I starten så hadde jeg litt blandet følelser med det at låta het Jeg lover, fordi for det første, hvem er jeg til å love at alt skal gå bra på en måte? Men så er det også noe med det der med mantra da, at selv om man kanskje ikke tror det skal gå bra med en gang, så kan man ikke på en måte tillate seg å synke ned i det. Man må på en måte prøve å holde på den, et sånn type mantra da. Det refrenget er på en måte en sånn samtale da, som man har med noen som ikke har det så bra. Eskil har spilt gitar og gjort mix, og produsert alt. Og så har vi hatt med oss Mathias Kristoffersen på piano, som har spilt inn på egen hånd. Vi hadde jo ikke mulighet til å møtes her og komme, og det er helt utrolig hvor liksom komplisert det kan være å forklare noen hvordan du skal ha noe, når du ikke kan sitte der med dem og bare liksom, ja, kroppsspråk, alt sånt, det blir bare bokstaver i en chat. Så utrolig bra samarbeid, og vi sendte filer frem og tilbake og sånn med han, og Sunniva lagde en dags arbeid med celloen, så vi er veldig, veldig fornøyde med det. Ulf har bidratt med veiledning under prosjektet, og liksom litt sånn forslag til hvordan vi kan gjøre det. Han har gjort masteren, og det er et arbeid som vi er veldig, veldig takknemlige for at han har gjort. Jeg tror det er noe med det at det er på en måte det er kanskje den samme følelsen som du får når noen som du er glad i gir deg en klem. En sånn betryggende ro da. Og det er litt sånn sangen her også. Det er på en måte små ord med et stort budskap da. Da gjenstår bare for meg å takke for i år, og ønske alle en riktig god jul, og et godt nytt år, der vi langsomt kommer til å ta hverdagen tilbake. Jeg lover. Du ser på meg og vet at natta blir urolig. Du gruer deg og ser at du må være modig. Jeg finnes her, min venn. Vi finner veien hjem. Det her skal gå bra. Det her skal gå over. Det her skal gå bra. Jeg lover. Når natta spiser dagen, blir vinteren kald og håpløs. Men du kjemper slag for slag, og varmer det som frøs. Jeg tror på deg, min venn. Du reiser deg igjen. Det her skal gå bra. Det her skal gå over.
say